Bäckchen. Lulu! Hi, Bing! Hallo, Kalle! Mama, Butchi, Butchi! Hi, Bing! Hi, Pandu! Hallo, Bing! Lulu! Har du det bra, Bing? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Måleri. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla måler i dag. Sulla, det er ikke lov å måle på veggen. Det går bra, Bing. Jeg ba Sulla hjelpe meg å måle et veggmåleri på denne veggen. Jeg måler himmelen. Måleri! Jeg måler et tre. Et kjempestort et. Vil du hjelpe oss? Gjerne! Ja, gjerne! Jeg måler veggmåleri her. Og du kan måle der borte. Her? Sånn. Så, hva skal målekosten på tur nå, da? Jeg skal måle en regnbåge. Skal jeg måle gras under treet, Sulla? Greit! Ja! Stå der! Varsom! Det var masse gul der. Det kan dryppe. Gul på hodet mitt. Jeg må høyere opp. Finn noe å stå på. Kan jeg stå på den krakken? Ja da. Vær så god. Nå ble du høy. Vær sammen med kosten. Bing. Prøv å gjøre sånn, så dryp det ikke. Dypp den. Tørk den. Så, ingen dråper. Hei, plaskekanin. Kom her nå. Dypp han. Tørk han. Tørk han. Bra. Han dryper ikke. For et fint veggmåleri med måler. Et kjokete, snirklete tre. Og så mye farger. Hva farge skal du ha nå? Han er jo rød. Se, det er oransje. Fordi du blander fargene. Hva om du bruker den røde kosten, så blander ikke fargene seg. Her er den røde kosten. Huks på noe, Bing. Dyp han. Tørk han. Sånn. Ingen dråper. Bing! Treet mitt! Du har ødelagt, Bing! Unnskyld, Sulla. Nei! Du gjør det verre! Vi flytter krakken din bort hit, sånn at du ikke ødelegger målinga til Sulla. Bing, gi den kosten til Sulla, du. Så får du denne her. Dypp han. Tørk han. Det er fremme stropper på. Njau. Ditt. Hei! Ditt. Bing, du rotet på treet mitt. Regnbågen din plasker og dryper overalt. Slopp! Regnbågen min regner! Det har vært helt stygt! Sulla! Det ser ut som om regnbågen til Bing har regnet på deg også. Kom, så skal vi vaske det. Ja vel. Hvorfor regner det sånn, Flopp? Skal tru. Jeg glemte å tørre.
tørke av. Ja. Jeg gjorde sånn at det dryppte på treet. Dryppe. Og fargerikt. Unnskyld, Sulla. Det var ikke meningen at målingen skulle dryppe. Der blander seg og... Det er fargerikt. Å, se! Hvor kom alle de nydelige blommene fra? Hver? Jeg ser ingen blommer. Å, jeg ser deg! Se da, Sulla! Jeg lager blommer! Å, de er fine! Å, jeg vil lage noe! Regnbågeblommer! Ja, visst! Regnbågeblommer! Ba-bop! Ba-bop! Du først, Emma. Takk skal du ha! Bop! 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 Se på det vakre treet ditt! Jeg elsker det! Med nydelige regnbågeblommer. Ja, vi lager et regnbågetre! Er det ferdig nå? Ja, helt ferdig! Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Sulla. Hei! Jeg og Sulla måler et veggmåleri. Jeg måler en stor, stor regnbåge på himmelen. Og jeg dypte kosten min. Men jeg glemte å tørke han. Så regnbågen min dypte masse på treet til Sulla. Da var hun sint, og jeg var lei meg. Men så så vi en gang til, og hendene mine hadde laget blommer. Så laget vi flere blommer. Og det var kjempefint! Å lage veggmåleri, det er en bing-ting. Blommer!